Da skal vi vise kort og enkelt hvordan man griller og steiker fisk i panne eller på grill. Grillpanne som vi bruker her i dag. Vi skal steike kveite. Den krever ingen forbehandling i form av noe panering eller lignende. Visse fisker kan være greit å panere i mel før man steiker det. Makrell for eksempel, eller sei. Fisker som litt løsere i konsistensen, for å si det på den måten, de kan være greie å panere i mel før man steiker det. Kveita, den helt naturell, skinn- og beinfri. Vi salter og pepprer. Det å grille og steike kveite på mange måter to sider av samme sak. Det egentlig kun smaksforskjellen helt på slutten som forskjellen, men steketid og sånt noe, det ganske likt. Og når vi steker i panne, så har vi olje i panna. Når vi steker på grillpanne, så har vi olje på fisken. Men vi ikke har for mye olje i grillpanna, da får man ikke fram det fine grillmønstret vi ønsker. Kveite en av de fiskene som tar kortest tid å steke. Den blir veldig fort overstekt hvis du steker den for mye, så her gjelder det å passe på. Det som også forskjellen når vi steker i panne versus grill, det at i panne så pleier vi å steke den nesten ferdig på den ene siden. Så snur vi den rundt, og så har vi en liten klatt med smør, som vi glaserer rundt fisken for å få en god smørsmak på den, så avslutter vi med sitron. Avslutter med sitron gjør vi på den grilla også, men vi klarer ikke å få til den samme effekten med smør i en grillpanne, så derfor dropper vi det. Vi snur ikke fisken rundt helt ennå, vi snur den bare andre veien, slik han får et fint rutete grillmønster. Da tar jeg og snur fisken som ligger i panna. Og så har vi i litt smør med en gang. Det man da gjør, smelter smøret. Og så glaserer vi fisken over. Eller smøret over fisken. Dette gjør vi for at smøret ikke skal brenne seg, men at man skal få alle de gode smakene fra smøret med på fisken. Heller man det bare over. Står man og glaserer sånn til fisken ferdig. Ligger den og koser seg i masse deilig smør. Så kjenner man på fisken etter hvert. Yes, nå den klar. Så avslutter vi med litt sitronsaft på begge. Sitron på syre på fisk veldig godt. Så da har vi en grillet kveite, og vi har en stekt kveite.